Hjertelig velkommen til årets julelunsj på Riga Helt. Jeg tror aldri de salene har holdt på at det her sitter med folk her, og det er jo helt fantastisk. Det er noe sånn at i dag er det første søndag i advent. Og adventstida er jo en tid som skal gå inn med glede og forventning. Nå har det seg sånn at mange av oss, flest av oss kanskje, har opplevd å få livet slutt opp ned på grunn av et barn som har fått kreft. Mange av oss er ferdige med det. Flere av dem som er her er inn i prosessen fremdeles. Og jeg håper i hvert fall at jeg kan gi dem et lite pusterom i en utrolig tøff hverdag. Barnekreftforeningen har en lang tradisjon. Vi er faktisk inne i vårt 31. år. Og det er kanskje en del her som ikke kjenner så veldig godt det hva vi holder på med, og hva vi står for. Derfor så vil jeg gi ordet til vår leder i Trøndelag, Bente Krogh. Ja, velkommen alle sammen. Virkelig gleder oss til denne dagen. Dette er det største arrangementet vi har i Barnekreftforeningen Trøndelag. Vi har gått ett år, som Elin nevnte. Vi heter Barnekreftforeningen Trøndelag. Og har begynt å vente oss til det nye navnet. Vi har mange aktiviteter. Men de viktigste og de fleste foregår på St. Olavs hospital, på avdelingen av barn 4. Rundt omkring i vårt landstrakte fylke så finnes det mye oppfinnsomme ungdommer. Vi har fått besøk av 4, eller det var 5, for det er med en fotograf også. De kommer fra Åren og Haltdalen og hadde et prosjekt her i sommer som de kalte for huskelappen, som kalles for Holtdalen Ultramaraton. Jeg vil gjerne at Joakim, Heven, Robert og Lars Magnus kommer til meg. Og så må vi ha med oss fotografen. De her guttene bestemte seg for å spring eller gå Holtdalen grensa rundt og skulle samle inn penger til et godt formål. Valget falt på Barnekreftforeningen. Kan de samle inn, og hvordan de kom på det, eller skal de få lov å fortelle selv? Ja, hei alle sammen. Først må jeg få takke for at vi ble invitert, for at vi fikk kommet. Det er sikkert ikke så mange som vet hvorfor vi er, men som Eli sa, så hadde vi en langtur i sommer. Det er da grunnen til at vi er, blant annet det som vi har helt her. Så kom tilbake til det, vi kan fortelle litt om det vi gjorde. Det startet som en idé for flere år tilbake, om å gå Holtdalen rundt, følge grensa, kommunen rundt. Da ble det snakket om det litt sånn frem og tilbake, helt til nå i fjor på denne tiden, så fant vi ut at nå kanskje til sommer så prøver vi til. Så ble det, tiden gikk nå, litt sånn, delvis litt planlegging og litt frem og tilbake med kanskje vi skulle være med og slik. Så en fredagsmorgen på juli i år, så startet vi opp, 4 mann, på Rugledalen. Klarte å gå grensa rundt. Planen var at vi da skulle starte den fredagsmorgen klokka 6, og være i mål på sommerplass, og fullført søndagsmorgen. Det gikk ikke helt slik. Vi kom ikke i mål før tirsdags ettermiddag, etter 5 døgn. Før vi startet denne turen, så tenkte vi at det hadde rakt ut å skapte litt blest om det her. Fått litt mer rundt det. Så det var slik da Lars Magnus her kom på ideen med at kanskje vi må ha en tippekonkurranse. Jeg tror det kan tippe hvor lang tid vi kommer til å bruke. Det gjorde vi. Så fant jeg nå ut at hvis det kommer inn noen penger til det her da, noen kroner, så må vi jo
det ikke minst at vi tar det selv. Tenkte jeg at da må vi gi det noen som trenger det. Så første vi tenkte på da, det var Barnekraftforeningen. Og det visste seg jo det at det skapte jo et enormt engasjement. Nå er ikke så, det er ikke så mye folk som bor oppe i Holtålen, men jeg tror hele bygda er følger med oss rundt på turen. Og pengene strømmer inn, det gjorde det. Så det var grunnen til at vi står her i dag. Etter det her, så eller underveks da, så ble det å filme en del. Så visste vi at vi hadde såpass mye råmateriale at vi bestemte oss for å ordne en film om det her. Så det da siste mannen her, Lars Ingmar, som har stått for den delen. Den går det blant annet, den som vil kan kjøpe den blant annet på nett på ultrafilmen.com. Det ligger også tre eksempler bak på gevinstbordet her, som er med på lottrekningen. Så jeg vet ikke, vi kan ta en liten overrekkelse så Bente kan komme frem. Starte med den der, som et lite minne, du kan få henge opp på avdelingen. Et bilde fra rett etter starten. I tillegg til den, så har vi funnet noen kroner som vi kan overrekke her nå. Vi havnet på 54.000. Så vær så god. Og ikke nok med det, vi hadde jo den her i førhelgen, og så hadde vi en filmpremiere oppe i åren på den filmen om Holtålen Ultramaraton. Der også ble det noen kroner til overs, så dem kan Lars Ingmar komme og overrekke her. Ja, vi hadde jo på filmen, og så sa vi at delet overskuddet til den kveien, premierekveien og filmselg skulle gå til formålet. Vi har gjønt på den utgiften, så var det jo i all verden, men da skal vi få med en film på det avledningen, så ligger det 2000 kroner igjen. Ja, nå fikk jeg stjert meg en klem. Kjekke gutter. Tusen hjertelig takk, og det er jeg hører jo at dere er inspirert og engasjert og har fått hele bygda med på det her. Og når dere kommer til oss så inspirerer det oss også. Så det er utrolig bra med at dere vil gjøre noe sånt for oss. Tusen hjertelig takk, og så skal dere få symbolsk sløyfe fra oss. Og så skal jeg benytte sjansen med å reklamere litt mer på de to der. Tusen hjertelig takk, dere må få en kjempeapplaus til slutt. Ja, det helt fantastisk. Tusen hjertelig takk, det her synes jeg helt utrolig. Da skal vi ha en liten seanse igjen med gjøglene våre.